Som et tegn på mitt løfte om kjærlighet og troskap. La oss alle be. Gode Gud, du som har innsatt ekteskapet og velsignet kvinne og mann, vi ber deg, la din velsignelse hvile over Christian Wold og Runa Grimstad Wold, som her kneler for ditt ansikt. Fyll dem med din kjærlighet og bygg deres hjem i fred. Se til dem i nåde og styrk dem med din ånd, så de i gode og onde dager setter sin lit til deg, holder trofast sammen og hjelper hverandre fram mot det evige liv. La oss sammen be Herrens bønn. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet.